Hei Norge, i dag skal vi snakke om Black Magic Design Ursa Mini 4,6K. Dette her da Black Magic Ursa Mini 4,6K EF versjonen, og den koster litt mindre enn PL versjonen. Jeg kjøpte kameraet mitt hos en norsk forhandler som heter Mediability. Og der betalte jeg, mener jeg, ca. 56 000 for huset. Det er enklere å ha en forhandler som kan ta seg av en del problemer enn å måtte gjøre jobben selv. Og så har du også den nye versjonen, Ursa Mini Pro. Den nye versjonen har noen forbedringer, og så kan man spørre seg om det er verdt de 10 000 kronene ekstra det koster da. For bildekvaliteten er jo, og lyden og alt er fortsatt den samme. Vi skal kjøre forskjellige formater. Vi skal se på råfil og komprimert fil. Nå skal vi kjøre alle formatene som er tilgjengelig i dette Ursa Mini. Vi kjører både uten og med color grading. Vi bruker Alexa 709 LUT som grading standard. Vi vet at på YouTube eller på Facebook at denne videoen vil eventuelt nedsettes til 8-bit. Men allikevel, om øynene dine er så skarpe at du kan se alle forskjellene mellom dem. Skal vi titte på opptakstiden ved forskjellige formater på et 256 GB minnekort. Ukomprimert RAW er det beste kvalitet du kan få fra dette kamera, og opptakstiden er 13 minutter ved et 256 GB minnekort. Nå skifter vi til RAW 3:1 komprimert format, og opptakstiden er ca. 24 minutter. RAW 4:1 komprimert format, da vi plutselig kommer opp til 30 minutter. Det interessant å vite ProRes XQ at det nesten samme som RAW ukomprimert format, altså 13 minutter. ProRes 444, 21 minutter. ProRes HQ, 31 minutter. ProRes 422, 47 minutter. ProRes LT, 67 minutter, og siste det ProRes Poxy, det 153 minutter. Her ser vi ukomprimert RAW uten grade, og så legger vi på en LUT, og her er også zoomet inn 6 ganger i picture in picture, bare for at det skal gå an å se litt nærmere på utfordringer i kamera da, i de forskjellige formatene. Så har vi wipet over nå til Proxy, ProRes Poxy. Og hvis man ser litt nærmere på det, så skal vi nå klare å skille de to på støyen i bildet. Så her ser vi ukomprimert RAW, wiper vi over, og da ser vi en gang at det kommer sånne artefakter, komprimert engelsk artefakter. Du kan se det på YouTube for eksempel, hvis du spiller av i lav kvalitet der også. Ja, så jeg vet ikke hvor lett det er å se, men til venstre er også ukomprimert RAW, og til høyre har vi Proxy. Og antageligvis vil du se det i støyen hvis du titter nøye nok. Her ser vi ukomprimert RAW ugradet. Så skal vi gjøre en liten look på det, bare for noe skyld. Her har vi ukomprimert RAW med grade. Og så wiper vi over til ProRes Proxy. Og det er ikke lett å se noen forskjell. Så derfor har vi zoomet oss inn nå på et litt sånn problemområde. Og da ser du her, når vi får lyst opp, at
Bildet til høyre har artefaktene. Disse komprimeringsartefaktene. Bildet til venstre er, ser du ikke det i det hele tatt nesten. Støyet og jævlig er det jo, men der ser du fordelen med høy bitrate kontra lav bitrate da. Her ser vi altså en kran som vi har zoomet oss inn på, og når vi wiper over til RAW så ser du at teksten blir skarpere. Kamerahuset veier 2,3 kilo på dette kameraet her nå. Og så har du jo, nå har jeg festet på et håndtak her, og så en slags skulderriggsak under her. Det tilsammen veier litt i underkant av en kilo, tror jeg. Så har du batteri. Dette her er et lite batteri som veier noen hundre gram. Da er det cirka på 3-4 kilo snart. Linsa her veier 1 kilo. Med matteboksen og sånt nå, så må man regne med en rig på cirka, det som ser sånn ut, veier cirka 5 kilo, tipper jeg da. Og det er egentlig ganske lett. Men samtidig er det tungt nok til at du får stødige bilder. Hvis du for eksempel holder den på denne måten. Eller på skulderen da. Den hviler, den er såpass tung at den sitter stødig og stabilt. I motsetning til for eksempel speiløse små Sony-kameraer som du står sånn her og så skjerver du med hendene, da er du mer avhengig av kanskje bildestabilisator på linsen og sånn. Riktig. Og det er du ikke like avhengig av her da, fordi det ligger stødig i hendene fra før. En annen bra funksjon med dette kameraet når man filmer i slow motion, det er muligheten for å få lydopptaket i sin originale kvalitet og hastighet. Og det har jeg aldri sett i noe annet kamera før. Jeg skal ikke si at det ikke finnes, men det er ganske unikt i hvert fall at du kan gjøre lydopptak samtidig som du filmer i slow motion. Det, man vet jo aldri når man trenger lyden fram. Det synes jeg er veldig bra. Blackmagic Ursa Mini 4,6K, etter min mening i hvert fall et fullverdig produksjonskamera som kan brukes til det aller meste. Vil jeg si at det er en veldig bang for your bucks løsning på kule cinematiske bilder. Og så er det mye du kan gjøre i editing, pulse, grading, color, ja. Fordi det er såpass bra at sensor kan ta opp så mye informasjon. Siste testen er low light test. ISO er på native 800. Ifølge brukanvisning, dette kan gi beste dynamic range. Vi brukte bare ett T-lys. Lysskylden er kun dette i det mørke rommet. Hvis det er noe som dere lurer på angående kamera her, eller kanskje ekstra utstyr eller hva som helst, så er det bare å like, dele, kommentere og så videre. Så skal vi prøve å svare så godt vi kan, og kanskje vi også kan få litt input fra dere på andre erfaringer med for eksempel dette kamera eller konkurrenter, jeg vet ikke. Eller lurt å gjøre med dette kamera, eller ja. Så vi ønsker egentlig bare å dele erfaringer og få input. Så yes. Det er ikke noe farlig å kommentere, bare kjøre på. Yes. Hvis du er interessert i å leie kamera, så kan du kontakte meg på birkstudio@gmail.com eller Facebook eller YouTube eller et eller annet. Vi legger linker her også.